beat, church tools, my khaki suit, mastermind, water whip, toss the coke in the echo line, platinum and gold, rotten chat to the side, immaculate rhyme, immaculate rhyme, it's so wild. Mikset bort, så måtte lete etter den, så halvtime. Jeg vet ikke hvor han gikk. Nå er jeg på et veldig fint sted, hvis jeg ser her. Så er det en veldig kjent sted i Italia, eller Milano generelt. Helt sykt der, altså. Fy faen. Følg med. Wow. Jeg vet ikke hvor mye dere ser det på kamera, da, men det er helt sykt der. Detaljene og arkitekturen og alt det samme. Helt sykt. Ok, så jeg og kompisen min Emil reiser ned til Milano, Italia, og vi har tre mål denne reisen. 1. Teste italiensk pizza. 2. Teste italiensk pasta. Og den siste, den egentlige grunnen til at vi kom helt ned til Italia, se på Milan-kamp på San Siro. Dette har vært en drøm jeg har hatt helt siden jeg var liten. Ja, det er meg på bildet. Lille Rasa uten skjegg. Men tilbake til videoen. Nå, folkens, så befinner jeg og Emil oss på Fortress. Jeg vet ikke hvordan jeg skal uttale det. En svær Fortress her i Italia, Milano. Men det kommer ikke til å bli mange videoer her, fordi jeg har bare 32 GB GoPro'en. Og jeg gadde ikke å ta en PC min, for det blir bare stress. Så vi kommer til å filme veldig mye av kampen. Nå skal vi spise sånn fluffy pannekaker, så ja, det blir gøy. Ja, det var bare det. Det var bare det jeg synes. Hvor er vi nå, Emil? På pizza-restaurant. Folkens, vi i Italia. Jeg spurte Emil hva du skal spise middag. Bare la oss gå og spise McDonald's. Nei, jeg sa ikke det. Jeg sa en boykott McDonald's, en annen. Vi i Italia, så vil jeg spise McDonald's. Det litt dårlig, ass. Så jeg skal vise ham ekte pizza i dag. Hva dine tanker om det? Jeg var enig. Akkurat, han var enig i det han sa. Nå har vi fått ekte italiensk pizza. Foran oss. Klar til diggen. Klar. Hei! 90% av dere som ser på videoen her, er ikke subscribet. Så gå ned, subscribe. Gjør det, fucking bitches. Så skal vi prøve nå, og det blir gøy. Så neste klipp, jeg får se over. Wow. Folkens, nå er vi på et sted jeg aldri skulle tenke at vi skulle dra på. San Siro, bro. Se hvor svær den er. Jeg vet ikke om dere ser det på kamera, men den her er jævlig stor. Her pleier Slatan å sitte. Der eller her pleier Maldini å sitte. Der borte pleier Leao Lopsici Tomori å sitte. Der borte pleier de brasilianske spillere de skulle sitte. De da, alle de der, Ronaldinho, Ronaldo, alle legender der. Kaka, borte der. Now do you know where the AC Milan fans are located in San Siro? Of the second blue tier, we have the Curva Sud, Ultras of Milan. So this is the bench of Inter. And the bench behind you is the bench of Milan. Okay. Oh shit. I faen, ass. Det er sykt. Det er sykt. Dritstort. Jeg glemmer til kampen i morgen, ass. Det blir gøy. Nå er det kamptid, folkens. Jeg har skaffet meg Milan-skjerf. Jeg har på meg Milan-t-skjorte under der. Emil, er du klar? Ja. Emil, prediction? 3-1. 3-1. Jeg tror det blir 1-0 til Milan, eller 2-1. Vi ventet på dagen her, helt siden vi kom til Milan, og dagen er endelig her. Milan mot Monza. Let's go. Jeg fikk det her på videoen!
første omgang ferdig i Milan, leder 2-0. Til pause både Simic skårte og Reiners. Veldig bra omgang, veldig bra spill. Så andre omgang startet veldig rolig, og vi forventet ikke flere mål. Helt til dette skjedde.